Ville du klart deg med et månadsbudsjett på 8000 kroner? Og var du sikker på hva du ville bli når du var 18 år? Min erfaring at dette vanskelig, men det likevel krav vi stiller til dagens studenter. Senterungdommen mener at det på tide å gi studentene våre økonomisk trygghet. Derfor vil vi øke studiestøtten og rette opp i Høyre sine endringer i konverteringsordningen. Det et ulikhetsproblem at studiestøtten ikke følger den generelle prisutviklingen i samfunnet. Prisen på husleie, pensum og varer generelt stiger i et sånt tempo at studiestøtten ikke strekker til. I realiteten så får studentene mindre og mindre penger. Sånn bør det ikke være. Vi har lyst til å øke studiestøtten til 1,5G for å sikre en forutsigbar og rettferdig utvikling av studiestøtten. Senterungdommen var glad for å få gjennomslag for det i programkomiteen, men skuffet over sentralstyrets innstilling om å stryke punktet. Vi ber de for landsmøtet om å stemme imot innstillingen på forslag 826. Vi håper også at dere vil være med oss og stemme mot og avvise forslag 828 som handler om konverteringsordningen. Å endre konverteringsordningen på en måte som straffer studenter som ikke fullfører graden sin, føyer seg i rekka av Høyre-regjeringen sine mange dårlige påfunn. Endringen innebærer at hvis du for eksempel begynner på en grad i psykologi, men etter ett år finner ut at du heller vil bli sykepleier, så får det valget en økonomisk konsekvens. Vi kan ikke straffe 18-åringer som velger feil studieretning. Kunnskap viktigere enn grad, og det hverken fornuftig eller lønnsomt å presse studenter gjennom studieløp de ikke har lyst til å gå. Senterpartiet og skal være best i klassen på å utjevne forskjeller mellom folk. Vi må ikke glemme studentene. Stem imot innstillingen på forslag 826 og 828, og bli med Senterungdommen på et skikkelig studentløft. Takk.